Ja, jeg vil gjerne være litt alene, skjønner du. Jeg skal ikke hjelpe deg med noe. Nei, takk! Jeg vil helst være for meg selv når jeg henger meg i taklampa. Ja, det er riktig det. Det er riktig det. Det. Kan jeg få med potvitten i min? Nei, du kan ikke det! Ut med en gang! Hva? Ut, ut, ut! Det der var jævlig morsomt. Kan ikke du ta noe med da? Nei! Gå ut! Nei, nei, nei! Hei, Carl. Er det noe som foregår her, eller? Det er bare en liten uheld. Dystepikken her har ødelagt hele middagen her. Dystepikken, alt er bare døren, kaos! Frøken Smith, nå må vi nok gå, for Reverud vil gjerne være alene når han skal henge seg i takklampa.